Vuoi pa? Hei og velkommen alle sammen til Rødt fra mandag 14. august. Jeg heter Marie, jeg er nestleder i Rødt og skal lose oss gjennom denne sendingen. Jeg sitter ved siden av hun Mari Eifring, som er partisekretær i Rødt. Hallo Mari. Hallo, hallo. Og hun Benedikte Prydnøy Hansen, som både er valgkampsjef og påtroppende partisekretær. Vi gleder oss veldig mye til partilederdebatten som starter klokka 9:30. Det er første gang Rødt får lov til å være med i den debatten på lik linje med de andre partiene. Og tida fram til debatten skal vi bruke på å både varme opp, men også ha litt oppdatering og nye oppgaver. Vi har tenkt å slutte sånn cirka 9:45, sånn at alle får tid til å gå på do og kanskje hente seg litt mer te i koppen før debatten starter. Men aller først, Mari, så må vi kanskje gi litt oppdatering på den kampanjen som jeg og deg og Bjørnar satte i gang forrige søndag. Ja, den har faktisk gått over all forventning, vil jeg si. For dere som ikke husker det, så var jo det vi ba om hjelp til ved forrige sending, var jo å få inn navn og telefonnummeret til venner og bekjente av dere som kanskje kan vurdere å stemme Rødt i stortingsvalget, og som vil lese mer om Rødt i vår valgkampavis Rødt Nytt, som kommer ut to ganger i valgkampen. Og det gjorde dere en helt strålende jobb med å gjøre. Vi har fått inn over 3400 navn og telefonnummer, så det er helt fantastisk innsats. Kan vi ta en liten applaus for? Ja. Oh, det høres litt lite ut når man er tre med applaus. Ja. Men vi later som vi hører alle dere der ute og applaudere med oss. Ja, vi hører det. Ja. 3400 var helt fantastisk. Det skjedde jo på ganske kort tid, men vi trenger enda flere. Nå trenger vi at alle sammen tenker som vi har gjort, og som jeg tror ganske mange av dem vi kjenner har gjort, og som mange av dere har gjort, er hvem er det vi kjenner som kunne tenke seg å stemme Rødt? For vi alle sammen har jo noen i omgangskretsen som vi kanskje ikke vet helt hva de stemmer, kanskje de ikke er med i et parti, men de har veldig lyst til å, de er veldig nysgjerrige på Rødt. Så vi må finne de som er nysgjerrige på Rødt. Så tenk en gang til hvem du kjenner, og send oss navn og nummer. Vi trenger mange, mange flere hvis det her skal, hvis vi skal nå sperregrensa, som er målet. Og da er det jo sånn at i dag så gikk fristen for å få den første avisa fysisk i posten, den gikk ut i dag. Men hvis du gir oss flere navn i dag, så vil man fortsatt få den første avisa digitalt. Og så vil man få den andre valgavisa i posten. Og Benedikte, det er vel samme nettadresse som sist? Jepp, det er det. Samme nettadresse, gå inn på rødt.no/gi-avis. Supert! Og så er det sånn at vi har jo lovt at Rødt hjemmefra er en kampanje som gjør at du skal kunne bidra til å få Rødt over sperregrensa uansett hvor du bor, hjemme fra din egen sofa. Og vi lovte også for en uke siden at vi skulle ha ny oppgave i dag. Det har vi. Vi ligger jo foreløpig an til å ha litt sånne ukentlige sendinger og ukentlige oppgaver, og dette er da altså denne ukens oppgave. Fordi vi tror jo at fellesskap fungerer, både i politiske løsninger og når man bygger politisk bevegelse. Hva sier mer fellesskap enn folkemøte? Du vet, sånne møter som man bruker å ha på rådhuset eller kanskje på kulturhuset, når politikerne har et nytt forslag, når man skal bygge ut en bru, eller jeg husker spesielt godt et folkemøte jeg var på, da de skulle åpne gruva i Sør-Varanger på nytt etter det vært nedlagt, så var det mange bekymringer for folk på grunn av miljøkonsekvensene, så da var det folkemøte. Folkemøte er en veldig bra anledning til å møtes og til å diskutere politikk, ikke minst til å stille politikere spørsmål. Og vi i Rødt, vi har jo veldig lyst til å gi alle i Norge muligheten til å nettopp gjøre det. Stille politikere i Rødt spørsmål, men ikke minst bli oppildnet kanskje og inspirert til innsats i valgkampen. Så vi har rett og slett bestemt oss for å lage Norges største politiske folkemøte direkte på internett, så klart. Måten vi tenkte å gjøre det på er at alle dere rundt omkring i landet arrangerer deres del av folkemøtet. Da vi for en uke siden ba folk om å arrangere samlinger i forbindelse med oppstarten på Rødt hjemmefra, så hadde vi jo, var det 350?
Det var noe sånt. 350 samlinger i hele landet, og et par stykker, noen plasser mange, på hver samling. Og vi tenker at hvis vi klarer det, og kanskje enda litt mer, la oss si kanskje 400 eller flere samlinger rundt omkring i Norge, så kan vi få til å samle veldig mange tusen, 3000, 4000 mennesker, til et folkemøte. Hvordan foregår et folkemøte på internett? Vel, i praksis så skal vi filme det på en scene her i Oslo, men deltakerne er folk som er på internett. Da skal man kunne stille spørsmål både i forkant og under folkemøtet. Og så kommer vi til å ha politikere fra Rødt, sånn som han Bjørnar og kanskje andre. Og så kommer vi til å ha appeller og intervjuer kanskje, og kanskje også bidrag fra mer eller mindre kjente mennesker. Alle er jo kjent for dem de kjenner, som jeg bruker å si. Godt poeng. Ja, og det her folkemøtet, det går av stabelen søndag 3. september på kvelden. Og det er jo et par uker til det, men vi håper at dere har lyst til å begynne å planlegge det folkemøtet dere skal ha lokalt allerede nå. På rødt.no. Skråstrek, folkemøte. Det var veldig morsomt. Skråstrek, folkemøte. Så kan man allerede i dag signe seg opp for å arrangere et folkemøte der man bor. Det kan være i stua, i Nauste, på kjelleren, på puben, folkehuset. Vi vet at i dag så har Rødt Trondheim eksempelet samlet på en pub. I Gjøvik er de på Folkets hus. Stemmer. Ja, hos han Mikkel. Hei! Hei Gjøvik, hei Trondheim. Hos han Mikkel så spiste de gulrotsuppe i stua. Alle tre gode eksempler på hvordan man kan lage et folkemøte. Ja, for det er jo litt viktig at man ikke lar seg avskrekke av titlen folkemøte. For det kan jo være et stort folkemøte, altså til sammen blir det jo veldig stort, men hvert enkelt folkemøte kan jo være ganske lite. For folk er folk, uansett om de er få eller mange. Godt sagt, Mari. Kanskje noen har litt kreative folkemøter. Jeg er veldig spent på å se hva vi får. Det er som Norge Rundt-innslag, det vet du. Hadde folkemøte på Havets dyp, eller på en fjelltopp, det kommer dere på Norge Rundt hvis dere gjør. Det lover dere. Så vi har begynt å planlegge denne på måte, sendingen. Den skal som sagt være på en stor scene, og med kanskje litt mer show enn vi har hatt i denne koselige sofaen. Og bidragsytere som er noen andre enn oss, i tillegg til oss. Ja. Enda mer enn bare oss. Enda mer enn bare oss. Vi tror det blir veldig bra, og håper at dere har lyst til å bruke på en måte, denne uka da, til å planlegge dette folkemøtet. Gå inn på rødt.no/folkemøte og skriv opp. Foreløpig så tenker vi at det holder at du sier navnet ditt, mailadressa, og hvordan sted, altså om det er la oss si, hvordan kommune eller hvordan by. Mm. Så blir dere automatisk lagt til på en mailing liste på en måte, et register, som man Ole skal ta kontakt og snakke med dere litt mer praktisk om hvordan deres del av folkemøtet skal være, fordi vi har også lyst til å skype opp noen av de her folkemøtene live, sånn at dere kan på en måte hilse på hverandre via Skype, via YouTube, på internett. Det er utrolig dynamisk. Dere som allerede nå vet hvor dere har lyst til å ha folkemøtet, dere kan jo legge det ut på eventen eller YouTube-chatten. Ja, det er lov til å si hei allerede der. Men ikke sant, Benedikte? Vi har jo drevet Rødt hjemmefra fra denne sofaen her. Men valgkamp skjer jo ikke bare fra sofa. Nei, det er ikke alle som har suttet på sofaen, i hvert fall ikke nå i helga, for nå er valgkampen ordentlig i gang. Nå i helga så har folk møttes på gata og på torg for å dele ut informasjon og snakke om Rødt med folk i bygda og byen sin. Det har vært stands, tror jeg, i alle bydelene i Oslo. Det har vært over hele landet. Jeg var stod ut for Øya-festivalen. Det var veldig koselig. Hva du gjorde, Mari? Jeg var først en tur på Årvoll, som er min hjembygd i Oslo. Ja. Og så var jeg på Grorud og stod sammen med noen veldig trivelige damer. Og vi dro til og med også på Steinhoggerfestivalen, som er en årlig happening de siste to årene på Grorud. Du var langt hjemmefra. Ja, jeg var langt hjemmefra, både herifra og der jeg er fra. Men jeg var i Bergen, og der var det fest for folk flest. En slags minifestival, vil jeg faktisk kalle det, som de hadde i Bergen. Det var godt over 100 folk som var der. Både rødt folk, men også mye andre folk. Og det var debatt og et fantastisk poet som leste fra sin nye diktsamling på Flamme Forlag. Og generelt sykt god stemning.
Herregud, veldig koselig. Vi, ja, det var fest i Oslo, valgkampfest og valgkampåpning. Bergen, Kristiansand har hatt det med liveband og god stemning. Nå skal vi få se litt av det som har skjedd i helga. Ja, her har vi Rødt Askøy. Askøy er et ganske nytt lag. De ble stiftet bare for få år siden, og allerede så stiller de opp manns- og kvinnsterke på stand. Her er Hemnes, også et ganske nytt lag, Hemnes i Nordland. Her er to av medlemmene i Hemnes. De har jo vokst masse i det siste. Jeg vet ikke om det var været som gjorde at det var bare to, men det ser ut som det er kjempestemning uansett. Her er Rødt Kristiansund. Også et lag med mye aktivitet. Her ser man også vestene våre. Ja, de har vi fått mye skritt for. Det er jo litt sånn at kostym, det der dammagasinet, de kommer nok til å lage en reportasje om de vestene veldig snart. Veldig praktisk, veldig flott. Her er fra en av de mange samlingene som har vært i Oslo. Dette er fra Rødt Sagene. Det er lokallaget mitt, faktisk. Men jeg var jo i Bergen, så jeg var jo ikke med på denne stand. Det var jo litt dårlig av meg. Og de vestene de er populære både hos mennesker og dyr. Her er to hunder fra Bergen, tror jeg. Ja, jeg tror det er Sofie sine hunder. Ja. Og her er festen i Trondheim. Foran der ser dere Ragna Vorkenslien. Hun er førstekandidaten i Sør-Trøndelag. Så når vi nærmer oss sperregrensa, så er det altså Ragna som kan komme inn på Stortinget. Og de hadde en kjempefest i Sør-Trøndelag. God stemning. Ja, og her ser vi jo noen flotte damer, blant annet deg, Benedikte. Hei. som har vært og forhåndsstemt. Og det er jo litt viktig å huske på, fordi den 10. august, altså for bare noen dager siden, så åpnet forhåndsstemmingen, som betyr at det nå finnes en rekke valglokaler rundt omkring. Det er vel i hvert fall en i hver eneste kommune. Så det betyr at hver dag fra og med nå og frem til valget, bortsett fra akkurat 9. september, da kan man ikke stemme. Men alle andre dager er en valgdag. Og det er jo litt viktig å huske på, fordi stadig flere bruker den muligheten til å forhåndsstemme. Sånn at hvis vi ikke er på ballen nå og får mange til å også gå forhåndsstemmerødt, så sitter vi der med skjegget i postkassa når valget er over. Derfor så har vi dratt i gang en liten forhåndsstemmekampanje som vi gjerne vil oppfordre så mange som mulig til å være med på. Vi går jo inn i denne valgkampen med veldig mange gode målinger i ryggen og generelt veldig god stemning. Men til syvende og sist så er det jo stemmer som teller når man skal vinne valg. Det er noe med det der. Det er noe med det. Det går an å gjøre sånn som vi gjorde på det bildet. Da var vi en liten gjeng, 5 stykker, så var vi og spiste middag i lag. Og så gikk vi og stemte. Det var veldig koselig, så det går an å gjøre. Gjør en happening ut av det. Ja. Jeg tror det finnes nesten uendelige varianter av måter man kan gå og forhåndstemme på. Det er opp til dere å finne ut hvordan det passer best. Det her er jo også en Norgrønt-reportasje. Forhåndstemte på Havets dyp. Det bestandet nå på Havets dyp i Norgrønt. Ja. Det er en fordel å gjøre det i et valglokale, ja, okay, tror jeg, okay, for at det skal bli registrert. Men vi ønsker i hvert fall at så mange som mulig går og forhåndstemmer ut, tar en liten selfie utenfor valglokalet, eller får noen til å ta bilder av dere, og så legger bildet ut på Instagram og Facebook og eventuelt andre steder hvor du pleier å legge ut bilder. Og så skriver du at det har vært å forhåndstemme på Rødt med din begrunnelse for hvorfor du ønsker å få Rødt inn på Stortinget, og så kan du gjerne bruke hashtaggen stem på en utfordrer. Så skaper vi en liten bølge i sosiale medier at det er mange som går og forhåndstemmer Rødt. Og det som er veldig fint da, det er å, som Marit sier, skrive litt om hvorfor man stemmer Rødt. Fordi det er jo ofte sånn at folk stemmer jo på partier av helt ulike årsaker. Det kan være en spesifikk sak, eller en opplevelse man har hatt, eller noe man er spesielt forbannet på. Så jeg tenker at det er fint å benytte anledningen til å skrive en sånn liten på en måte, historie, mini-historie, om hvorfor du stemmer Rødt. Og hvis du bruker den emneknaggen, så kan nemlig vi samle alle de historiene, og kanskje sitter vi med mange
mange fine og mange sterke historier om hvorfor folk stemmer Rødt. Ja, og vær gjerne personlig også. Ja. Så det da noe du kan gjøre, og ikke sant, Benedikte, hvis man vil gjøre andre ting for Rødt I valgkampen enn ting fra sofaen, for eksempel være med å ringe, for vi har jo mange folk vi skal ringe, eller dele ut aviser, hva gjør man da? Ja, altså de navnene vi får inn, de skal jo ringes, og vi trenger å stå på stand ikke bare en helg, men alle helgene. Vi trenger kanskje å dele ut litt materiell I postkassen til folk. Det veldig mange muligheter. Og det fire uker igjen til valget, så vi trenger masse folk som kan være med. Da går man inn på, her en ny plakat. Ny plakat, der ja. Oh, vi har sterke sur I plakatene. rødt.no/bidra-i-valgkampen. Det går an å bare søke på Rødt. Bidra I valgkampen på Google for eksempel, så vil du komme inn på den siden. Den adressen lagde vi litt før vi kom på det her med sånn handplakater, så den litt lengre enn de andre. Men hvis du går inn der så finner du et skjema, der kan du registrere deg, og da blir kontaktinformasjonen din sendt til det lokallaget som nærmest deg, hvis du har lyst til å gjøre noe lokalt. Hvis du har lyst til å være aktiv på sosiale medier, så trenger du selvfølgelig ikke å... da du jo I cyberspace, så det cyberspace. Men hvis du har lyst til å gjøre noe, å være med og være med på sånn trivelig sted, så meld deg der. Mm. Supert! Da, Mari og Benedikte, lurer jeg på om jeg kan spørre dere om å forlate sofaen. Og ikke vær bekymret. Mari og Benedikte kommer tilbake om ikke så veldig lenge, når vi blant annet skal få en reportasje fra Bjørnar I Arendal og ringe opp noen folk. Men akkurat nå så tror jeg at jeg har lyst til å be dere om å... Ja, da tar vi en liten pause. Gjør det. Se snart. Fordi det jo partilederdebatt klokka 9:30 på NRK 1. Og det jo en debatt der Bjørnar skal representere Rødt I møte med alle de andre partilederne. Og de skal diskutere politikk. De skal holde på faktisk I halvannen time og diskutere ulike problemstillinger. Og de skal prøve å angripe hverandre, de skal prøve å komme på offensiven. Jeg tipper at alle partilederne har forberedt seg litt sånn som til VM, når man skal springe 400 meter hekk, for eksempel. Så må man forberede seg. Litt sånn holder partilederne på, men jeg tenkte vi skulle varme opp den debatten med å snakke litt mer, sånn, kanskje litt mer grundig om politikk enn partilederne får til I selve debatten. Og til å gjøre det så har vi invitert til besøk her I Rødt Nytt studio, vårt aller første besøk I studio. Det utrolig stas å ikke bare være oss, men også å ha besøk. Vi har invitert Magnus Marsdal, som forfatter av veldig mange bøker. Velkommen, Magnus. Du kan få sette deg I sofaen. Magnus jobber også I Manifest Analyse, og jeg tror hvert 50% av bøkene vi har her på kontoret på en eller annen måte har du enten skrevet eller hatt noe med å gjøre. Så vi veldig glad for å ha det her. Men det jeg tenkte kunne være utgangspunktet for å diskutere nå I dag, var en bok som faktisk har 10-årsjubileum I år. Den heter FRP-koden, og den skrev du I 2007. Jeg lurte på, mener du at den boka på noen måte relevant I liksom akkurat årets valgkamp og ting som skjer nå for tiden? Ja, det ganske lett å se I valgkampen nå at høyresiden ønsker å sette dagsorden med det vi kaller for verdipolitikk. Hvem forsvarer norske verdier, og så videre. Og det står I motsetning til det som Venstrepartiet forsøker på, som å sette en dagsorden knyttet til interessepolitikk. Og det her en av kjernene I den analysen som vi kom frem til da, I FRP-koden, som at det forskjell på ulike politiske saker. Og det vi kaller for interessepolitikk, det den vertikale motsetningen mellom fattig og rik, høy og lav, arbeid og kapital. Fattig og rik, vertikal. Sjefen, arbeideren. Ja, ja. Og klassepolitikk, da, som marxistene kaller det. Og alle de sakene der, som knyttet til fordeling, arbeidsliv og så videre, har det til felles at de forener flertallet. Arbeiderklasse, middelklasse, hva du vil kalle det, blir forent rundt I interessene på tvers av hudfarge, kjønn, Finnmark og Agder og så videre, ikke sant? Mens verdipolitikken springer ikke ut av arbeid og kapital på samme måte. Så det kan jo være spørsmål om homofile ekteskap, har ikke så veldig mye med arbeid og kapital å gjøre egentlig, en del miljøspørsmål, innvandring, integrering og sånn, som antenner andre konfliktakser I samfunnet. De sakene har det til felles at de splitter arbeidsfolk, middelklasse, altså de lavere lagene,
Og derfor så er det veldig interessant for høyresiden å få det på dagsorden. Fordi da er det mulig for eksempel gjennom fremmedfientlighet, da, hvis det er en viktig sak med å stanse innvandring og sånn, å få mange som sosialt, økonomisk sokner til venstresiden til å stemme på høyresiden. Og derfor så handler kampen om de velgerne ganske mye om dagsorden. Hva som skal være viktig. Og det som FRP-koden handler om er jo resultatet av høyredreninger i de store sosialdemokratiske partiene. For den har jo handlet om å være enig med Høyre om alt som er viktig i økonomi. Stort forlik om pensjon. Ja, sånn som Arbeiderpartiet i Norge på en måte, ja. Og sosialdemokraterne i Sverige og Danmark og sånne partier, Labour i England, enig med Høyre om pensjon som angår alle. Enig med Høyre om skatt som har så mye å si for fordeling. Og på område etter område en enighet som gjorde at det ikke var viktig lenger på valgdagen. Hvem du stemte på når det var sånne spørsmål. Altså, interessepolitikken, klassepolitikken var alltid tatt av bordet for velgerne kom til. Gjort opp et stort kompromiss. Skulle ikke ha noe tulling med det. Kanskje EU hadde bestemt noe, eller WTO, eller noen sånne forkortelser som ingen skjønner. Og da begynner valgkampen å handle mer og mer om Muhammed og hans skjegg. Da. Og det finner man også i valgforskningen, at jo mer valgkamp handler om interessespørsmål, og sånt, jo mer sjans mobiliseringskraft har venstrepartiene. Men jo mer de sakene er tatt av bordet, jo mer handler om verdikamp, og da har høyrepopulister som Fremskrittspartiet særlig sin sjanse. Da. Og det ser veldig godt nå. Høyre sitter her med brunosten sin, sant, og er veldig opptatt av norske verdier og sånn, og prøver å konkurrere med FRP, som også har hun Sylvie Listhaug, og så selveste rampejenta i klassen til Erna Solberg, sant, som er råest i kjeften, og som får det til å klirre i serviset på venstre sida. Da har jo NRK støttet på om det. Jeg hørte at på debatten i dag så skal vi diskutere det. Hvem er best til å forsvare norske verdier? Og da skal vi konkurrere da, mellom Segway-partiet FRP, det er deres fremste kulturkampsak, og mot Høyre, da, som har proffboksing som sin fanesak, om hvem som er best til å forsvare norsk kultur. Ja, så da har det på en måte strategien til FRP på en måte å bringe de her spørsmålene på dagsorden, og det har de lyktes med. For så vidt lenge da, de har jo vokst og er jo nå i regjering på en måte, for første gang, og så mens de var i regjeringen så kan det jo kanskje, i hvert fall en liten stund der, så virket det som at FRP var på en måte litt på vei i en slags usynlighet da, i form av regjeringssamarbeidet, og ikke så mye, ja, hadde lagt litt bånd på seg, men så tok det vel ikke kanskje mer enn et år eller sånt før du fikk de her ganske ramsalte angrepene fra Listhaug, som jo er veldig lett å la seg lure ut på, fordi det er direkte ondt å høre på, på en måte. De hatefyller egentlig, kan man si, ytringene som hun kommer med. Ja. Ja. Hva er egentlig, er det, man kan jo tenke at man som på en måte uenig med Listhaug da, står i en situasjon der du enten føler at hun får lov til å si det kjipe uten noe motsagt, men du mener altså at strategien likevel må være å snakke om de økonomiske spørsmålene og ikke lure seg ut på glattisen, egentlig. Det er litt forskjell på strategi og taktikk, da. Taktikk er jo her og nå i kampsituasjonen, hva skal du gjøre, ikke sant? Og strategi og din egen plan. Og planen må være å sette på dagsorden de interessesakene som samler arbeidsfolk, og som mobiliserer flertall, og så bruk da stortingsflertall og regjeringsmakt til å gjøre progressive ting i verdipolitikken. Likekjønn og ekteskap, og så videre, og så videre, ikke sant? Og taktikken kan aldri være, å gi høyresiden rett, kan aldri være å bøye seg for flyktningfientlig, eller kvinnefientlig, eller andre reaksjonære ting. Og det finnes jo ikke vinnerstrategi langs det der, heller hvis man hadde prøvd, altså hvis vi ta inn bare 100 flyktninger, så sier FRP ta inn 0, og så sier vi ta inn 0, og så sier de kast ut 500, og så sier vi kast ut 500, og så ender du i Auschwitz. Så det er veldig vanskelig å vinne konkurransen med Sylvie Listhaug om å være sånn som hun er, for det er hun aller best på. Og jeg tror at man i noen grad, som jeg tenker litt på hun sånn av og til tenker på ungene mine, altså at av og til så sier jeg enkelte ting bare for å få oppmerksomhet. Og skal man gi dem det da? Og da synes jeg at både Hareide i Kristelig Folkeparti, som gjør en god jobb med å stå opp mot opplegget hennes, men også på venstre siden, at man kanskje heller kan svare med at nei, nå hører vi godt at Sylvie Listhaug prøver å få oppmerksomhet igjen, men vi velger å overhøre det. Mm. Så lenge hun spiller det sånn utenfor folkskikken, sånn som hun ofte gjør da. Ja. Ja. Og det her var jo i den boka du skrev i 2007, så kom det jo med en del kritikker på en måte norsk venstreside og Rødt, eller forløpen til Rødt inkludert. Og er det liksom, mener du at vi har lært litt, på å si, enten av å lese boka di eller av å diskutere på de her måtene, som jo er en diskusjon de har i både
både i Storbritannia og USA, så har denne diskusjonen vært viktig blant både Bernie-kampanjen, Corbyn-kampanjen, det her med å sette økonomisk politikk på dagsorden. Nei, som det skjer på SV og Rødt i dag i årets valgkamp, så er det jo stor forskjell fra der vi har vært før. Husk på at det her er 70-tallspartier, egentlig da 60-70-tallspartier, som på 70-tallet, SV og RV da, ble etablert av sosiale skikker, hvis du ser sosiologisk på det, er høyskole- og universitetsutdannet nye pedagogiske yrker, sosionomer og så videre, nye høyt utdannet skikt, mellomskikt knyttet til offentlig sektor, ikke proletære, ikke veldig typisk arbeiderskikt, og de har et sterkt utenrikspolitisk engasjement. Utenrikspolitikk, det er noe som eksperter driver med, og noen interesserte, som jeg nettopp nevnt, men ikke vanlige folk, og et sterkt verdipolitisk engasjement. Og for dem så har det da vært det verdipolitiske engasjementet stort sett, men de også skrev arbeiderklassen i programmene sine veldig ofte da. Så en analyse som var marxistisk inspirert om at arbeiderklassen var veldig viktig, men hvis du så på utspillene til Rød Valgallianse på nettet i sin tid og sånn, så handlet 9 av 10 om Palestina eller Kurdistan eller andre sånne palestinaskjerfsaker da. Mens nå da, så kan du se SV eksempel, har jo i lang tid satset på fordeling. Det er rettferdighet, skatterettferdighet, kamp mot økende økonomisk ulikhet og sånne ting, som at SV forsøker å bli et rettferdighetsparti, og det antenner den vertikale aksen mellom høy og lav. Og Rødt også har fått seg for første gang en rikspolitisk saksprofil. Rødt var jo et parti som hadde kommunalpolitikk i en enkelte kommune, utenrikspolitikk ut av NATO og sånn, og imellom der var bare teori. Bare noe sånn slagord fra marxistiske studiesikler, men nå er det jo en tydelig profil på det med velferdsprofitører, som er en klassesak åpenbart, og som antenner ganske mye klasseaggresjon også mot de her smørtrynene, som Kirsti Bergstø kaller det, som beriker seg på felleskassas regning. Og også på det med arbeidsliv, sosial dumping og så videre, så har jo Rødt en økende troverdighet hos mange i fagbevegelsen som sokner dit, og ser det som en pådriver da, for en mer mindre naiv politikk i møte med utemmet arbeidsinnvandring for EØS-området for eksempel. Så Rødt er jo i ferd med å bli det som de ønsker seg i programmet i mye større grad enn før, og også SV driver med interessepolitikk da. Og før i tida så ville jo alltid Kristin Halvorsen komme ut i valgkampen med et utspill mot mørkemenn i KrF, der hun sto liksom med en latte på Grünerløkka og fordømt sånne kristenreaksjonære folk på Vestlandet og andre sånne lette velgerangen da, for å minne kvinnelige velgere på at det er bedre å stemme SV enn Arbeiderpartiet. Og SV heller ut på sånn noe med å hjelpe Sylvi Listhaug opp på agendaen med verdipolitikken. Så her tror jeg det er mye som har forandret seg, og det kan godt ha å gjøre med en økende forståelse av hva slags spill det er FRP og de andre høyrepopulistene faktisk spiller. Ja, og det er jo vi har jo merket veldig godt de siste i hvert fall 4 årene at det her med Forskjells-Norge og med økende forskjeller har blitt noe som flere og flere snakker om, og nå også faktisk både Arbeiderpartiet og Høyre mener at det er et problem. Hvor stort problem det er, det er vel det de er uenige i, og da er det jo på en måte et større grunnlag for å snakke om forslag. Noe av det handler jo sikkert om på en måte, vet ikke, politisk strategi, men noe handler om at forslagene faktisk har økt. Så det kan jo være at under denne utviklingen om at flere, på en måte, at man får mer fokus om interessekamp og om klassekamp, er fordi klasseforskjellene faktisk har økt. Og ja, det er også det paradoksale og katastrofale med den politiske utviklingen som vi beskrev i FRP-koden. At samtidig som det ble konsensus på toppen av partipolitikken rundt alle sånne klassespørsmål, og klassekampen liksom har gått ut på dato, og alt skulle handle om verdipolitikk, så var jo i virkelighetens verden forskjellene økende hvert eneste år, og klassekampen ble skjerpet ut i mange bransjer, og at liksom den gode gamle kapitalismen kom tilbake ut i virkeligheten folk, men i partipolitikken så var det usynlig så lenge Arbeiderpartiet Høyre var enige om at folk flest skulle få mindre pensjon og tvinges til å stå lenger i arbeid, uansett hvor tungt yrke de hadde, og så videre. Og det skaper jo grobunn for en avmaktsfølelse hos mange i arbeiderklassen, og for at man da bruker stemmeretten sin på sånt som man virker på da. Og hvis man ikke kan få rettferdig pensjon med stemmeretten sin, fordi der er det låst fast på toppen, ja, da kanskje man bruker den på å få færre innvandrere eller noe annet som FRP driver og tilbyr da, at man skal få avsetning for stemmeretten sin. Folk er ganske praktisk orientert, vet du. Så mange mennesker i arbeiderklassen har selvsagt veldig progressive tilbøyeligheter i verdipolitikken. Særlig kvinnfolkene, men også mange menn. Men en god del har jo andre tilbøyeligheter, mer konservative holdninger i kulturspørsmål og så videre, ikke sant? Samtidig som de kan ha sterke arbeiderinstinkter på fordeling, rettferdighet, arbeidermakt og sånn. Og det partipolitikk og politisk retorikk handler om, er jo
de ordene man bruker fungerer jo som avtrekkere på de her disposisjonene, ikke sant? Så hvis vi snakker veldig mye om det ene og får fram problemene med det, så aktiverer vi den siden av personligheten, mm. og det den personen som går inn i stemmeavdukket. Og det kan være at FRP lykkes da, får verdipolitikk på dagsorden, og da vil de folkene som hjemmesitter kanskje ellers gå og stemme mot innvandring. Eller det kan være at Rødt, SV og på en god dag også B-partiet lykkes med å antegne klassespørsmålene, og da er det plutselig en annen side da, ved den arbeideren eller ved broren Hannes, da, som går og stemmer på venstresiden. Så det er en kamp om dagsorden, og den pågår da, vil vi se i partilederdebatten i kveld, også for fullt i en valgkampen her. Ja, og der er det jo på en måte det man kanskje kan oppsummere da, for vår del er jo å snakke på seg mer om likelønn og pensjon og arbeidsledighet og sosial dumping og ikke på en måte helt la oss lure ut på med å bruke veldig mye tid og krefter på å diskutere innvandring og andre spørsmål som der noen andre har satt problemstillinger på en helt annen måte enn vi er interessert i å diskutere det. Det er jeg enig i, men samtidig så i manifest tankesmiet da, så diskuterte vi høyrepopulismen på årskonferansen vår sist i år, og der var jo liksom det vi kokte ned til var jo at for det første så må venstresiden ha sett sin egen dagsorden, akkurat som du beskriver nå, i interessespørsmål og samlende klassespørsmål. Men for det andre, så må vi levere våre gode svar på deres spørsmål. Man kan ikke stå med hodet i sanda og late som om integreringsutfordringer ikke finnes, for eksempel. Så det er det andre benet strategien må gå på i møte FRP og høyrepopulistene, at man må ha egne gode svar på deres spørsmål. Og da er det jo sånn at hvis man har høy arbeidsløshet i visse bydeler, og FRP kaller det for et ghettoproblem, og skal ta fatt i en eller annen koranrelatert problemstilling, så er jo vårt svar full sysselsetting. Hvis man har høy kriminalitet, så er vårt svar kriminalitetsbekjempelse. Hvis man har boligvansker, så er vårt svar boligpolitikk. Og når man kaller det for ghetto, sånn som de liker å gjøre, parallellsamfunn, så er ord som antyder at problemet ligger på innsiden av dem som bor der. Mm. Ikke sant? Men ofte er det her oppsamlingssteder for de folkene som for eksempel arbeidsmarkedet ikke vil ha, så det er kapitalistiske problemer, utsortering av mennesker, ofte på grunnlag av hudfarge og botid, norskferdighet og så videre, ikke sant? Det er samfunnsproblemer, på samme måte som det var samfunnsproblemer som lå under når det var hvite folk som var arbeidsløse i den samme bydelen for 40 år siden, ikke sant? Så vi har sosialdemokratiske og sosialistiske reformsvar og tiltak som ikke handler om å stemple et område som en ghetto, men å løse samfunnsproblemer i tråd med det Rødt sier, at fellesskap fungerer. Så det er de 1900-tallets oppskrifter da, på sosial utjevning og rettferdighet som er nødt til å anvendes i vår tid også. Også når det gjelder det vi kaller for integrering og alt det her, som veldig mye handler om sysselsetting. Mm. Og det er jo kanskje, som du sier, det dagsorden har mye å si i en partilederdebatt, sånn som Bjørnar Skalle nå, så får han sikkert ordet et par ganger og et halvt minutt hver gang, så der vil jo jeg tenke at det alle våre på en måte, medlemmer og sympatisører gjør, som er å snakke med folk lenge og vel, både på arbeidsplasser og kolleger og folk man møter på gata, at det er litt lettere kanskje å ta denne diskusjonen egentlig der, enn liksom, at vi bare satser på at Bjørnar skal avkvittere alt i en sånn kort partilederdebatt. Ja, så skal vi i tillegg aldri renonsere på frihet, rettferdighet og likeverd for alle. Vi skal aldri være redd for å ta debatten mot rasismen. Vi skal aldri skjemmes over at vi har tydelige miljøstandpunkter, fremtidsrettede holdninger til de tingene her, ikke sant? Det er overhodet ikke det det handler om. Men det er sånn at hvis vi skal overbevise et menneske, en velger, en kamerat på jobben, som har helt andre holdninger enn oss i sånne spørsmål, da. Så en stor fordel hvis vi på forhånd har høy troverdighet i klassespørsmålene, for å si det sånn. Hvis vi har vist at vi har noe å far med når det gjelder det som vi også da påstår er det viktigste, så har vi en helt annen utgangspunkt også for å ha autoritet eller bli lyttet til eller ha kommunikasjon om for eksempel integreringsdebatten. Da. Mm. Mens hvis vi stort sett sitter på vår høye hest og ser ned på mennesker som vi synes har tilbakeskuende og reaksjonære holdninger og ikke er opplyst og så videre, og vi egentlig aldri har vist å være på lag med dem heller i de mer sånn interesseorienterte sakene, så har vi ikke noe særlig grunnlag for å ha autoritet i verdipolitikken. Så det handler ikke om å tone ned den, men det handler om å skjønne hva som er flertallsstrategien, og det er bygget på interessefellesskapet som går på tvers av religion, hudfarge, kjønn og så videre. Og det endelige oppgjøret med høyresida, det holder du på med akkurat nå, for du skal gi ut en ny bok som kommer på nyåret om frihet i Norge og i USA. Ja. Den gleder oss veldig til å lese, og
vi med det her i bakhodet så blir det veldig interessant å følge Bjørnar i partilederdebatten i dag. Men heldigvis så jo ikke valgkampen over i dag. Vi har jo 4 uker på å bringe interessespørsmål på dagsorden og samtidig vise våre solide standpunkter på rasisme og miljø, likestilling og andre sånne saker. Det blir spennende. Ja, jeg håper du ønsker oss lykke til. Jeg ønsker alle lykke til. Du ønsker alle lykke til, men det er veldig hyggelig å høre. Alle som vil ha regjeringsskifte. Ja. Da takker vi egentlig for besøket, så skal vi gå rett over til en liten hilsen som vi har fått fra Bjørnar. Fordi akkurat nå så sitter han Bjørnar i sminken på NRK. Der får han ikke lov til å lage film, men for en time siden cirka, så lagde han en liten hilsen fra Arendal. Og det vår utegående reporter, Iver Ostebøl, som egentlig jobber som pressesekretær, som intervjuet han Bjørnar i denne saken. Da har vi nettopp kommet til Arendal, og i kveld så er det partilederdebatt herfra. Du skal være med på partilederdebatt for første gang. Hvordan blir forberedelsene nå de siste timene? Det blir jo å gå over argumentene, lese gjennom fakta enda en gang, teste ut en del formuleringer og prøve å tenke ut også hvordan de andre partiene vil møte de argumentene som jeg kommer og finne ut av gode svar på det igjen. Så det blir egentlig en jobb med det. Hvilke ting tenker du at du har lyst til å få sagt i løpet av debatten? Det skal både handle om økonomi, om skattekutt mot velferd. Det skal handle om hvis det kommer noen norske verdier, altså alt det som Sivilister har mast om i et par år nå. For meg så er det viktig å få fram Rødts politikk og våre løsninger. Vi har jo hatt forskjellige partier i regjeringen de siste 10-12 årene. Samtidig så har jo forskjellene bare fortsatt å øke. Det har blitt også mer og mer sosial dumping, og mer underordning under EU gjennom EØS-avtalen. Så jeg vil jo ta opp det som har skjedd og det som bør skje fremover for å få gjort noe grunnleggende med de økende forskjellene. Hva tror du kan bli mest irriterende med debatten i kveld? Det tror jeg kan bli Siv Jensen, kort og godt. Hun ønsker å gjøre enhver debatt om økende forskjeller til en debatt om innvandring, for å score noen poenger på det. Hun ser bort ifra at forskjellen i Norge har jo økt kraftig, også hun holder innvandringen utenom, pluss at partiet hennes jo er for en helt uregulert arbeidsinnvandring fra hele EØS-området, som også har vært med på å føre til økte forskjeller i Norge, så det kan bli irriterende hvis hun setter i gang den vanlige kverna på det. Er det noe spesielt du gruer deg til? Ja, altså masse. Det kan jo gå skikkelig dass. Jeg kan jo liksom glemme hva jeg skal si. Jeg kan kanskje ikke få ordet før mot slutten av sendinga. Kanskje jeg må på do midt i sendinga. Altså, alt som kan gå galt, kan gå galt. Så vi får krysse fingrene og håpe at det går bra likevel. Hva er det du håper at Rødts velgere, de som sitter og heier på deg, gjør underveis? Jeg håper at de som er der hjemme, at de følger med, at de kanskje bruker de litt kjedelige partiene til å gå inn på mobilen sin på rødt.no, /gi-avis, og taste inn navn og nummer på folk som de tror kan tenke seg å stemme på Rødt. Og da vil de få 2 utgaver av avisen vår tilsendt gratis og en telefon fra oss før valget. Så det er en fornuftig bruk av tida når Erna Solberg og Jonas skal stå i kanskje 20 minutter og gjenta de samme argumentene vi har hørt i 2 år nå for og imot formuesskatten. Bruk tida fornuftig i stedet for å gjøre Rødt en tjeneste med å gi oss navn og nummer på folk som kan tenke seg å stemme på Rødt. Vi tilbake i sofa. Ja, nå begynner det jo å nærme seg veldig. Det begynner å nærme seg veldig. Jeg vet ikke med dere jenter hva dere gleder dere mest til med denne partilederdebatten. Men en ting som jeg i hvert fall er veldig spent på, det er om Støre kommer med noen tydelige svar til Rødt i dag. Fordi jeg vet ikke om dere så Dagsrevyen i dag, men der sa faktisk Erna Solberg. Statsministeren. Riktig. Den nåværende, forhåpentligvis ikke så mye lengre. Hun var i duell med Jonas Gahr Støre og sa til Støre at han kom til å få problemer hvis
Hvis du får rødt på vippen så, og skal lage budsjett med dem, så blir det vanskelig for de private barnehagene. Og det stemmer jo med den modifikasjonen at det er for de som eier kommersielle barnehager at vi skal gjøre livet litt vanskelig. Og dette har jo vi prøvd å utfordre Jonas Gahr Støre på og sagt at dersom Rødt i det hele tatt skal komme til forhandlingsbordet med Arbeiderpartiet dersom de får flertall etter valget, så må vi få et klart svar på et ganske burde egentlig være veldig lett for Arbeiderpartiet å si ja til det kravet. I hvert fall siden det på en måte var inngangsbilletten til at vi skal begynne å snakke sammen. Det er på en måte litt sånn det du må gjøre for at jeg gidder å ringe deg i det hele tatt. Ikke sant. Og det er veldig billig krav også. Det er veldig. Det er ingenting. Ingenting. Det koster 0 kroner. Ja. Så det vi har utfordret ham på er jo hva vil Arbeiderpartiet støtte Rødt sitt krav om å stanse kommersialiseringen i barnehagesektoren. Og at rødgrønne kommuner som ønsker å prioritere ideelle barnehager framfor kommersielle skal få lov til det. Altså at vi skal få en endring i barnehageloven. Og dette har vi jo fortsatt, så vidt meg bekjent, jeg vet ikke om dere har fått med dere noe, men jeg har ikke kunnet registrere at det har kommet noe svar fra Støre. Så jeg har rett og slett laget meg en liten håndplakat til kveldens partilederdebatt. Så jeg kommer til å sitte med, skal vi se, sånn, ja. Hashtag Støre må svare, håndplakaten min, og hoie gjennom til TV-skjermen fram til Støre gir oss et svar. Ja. Ja, det er et ganske enkelt krav. Skal rødgrønne kommuner få lov til å gjennomføre rødgrønn politikk? Ja. Det må jo Støre kunne svare på. Støre må svare. Støre må svare. Og nå har vi kommet til et litt teknisk eksperiment. Eller det er ikke et eksperiment, jeg tror folk har gjort det før, egentlig. Men det er at vi skal ringe opp noen i Arendal. For det er sånn at dere har nettopp hørt han Bjørnar. Han blir intervjuet av han Iver. De to er nå på det faktisk bak kamera. Ikke sånn, ikke sånn som her på kontoret bak kamera, men i NRK sitt studio. Og vi har fått Linn Elise, som er leder i Rød Ungdom. Hun er også i Arendal. Hun er også av de, ikke de irrelevante, som vi har lært nå, som er i Arendal. Og hun har jo med oss nå, og jeg må ha en øreplugg for å høre hva du sier. Hei, Linn Elise! Hallo, Marie! Marie. Du er i Arendal nå foran NRK sin buss. Ja, nå er jeg i Arendal, og rett utenfor partilederdebatten. Her er NRK-bilen som skal streame TV-sendingen til de 1000 norske hjem, der Bjørnar skal få lov til å være med på partilederdebatten. Så utrolig kult. Du har snakket litt med Bjørnar Iver rett, altså rett nå nettopp. Har du noen nye ting å røpe til oss om hva Bjørnar har forberedt seg på? Ja, denne debatten begynner jo å handle om økonomisk ulikhet, skatt, formueskatt spesielt. Og der skal jo Bjørnar forhåpentligvis, plan A i hvert fall, er at han skal gønne på å snakke om velferdsprofitører. Dra det over på Rødts banehalvdel og snakke om hva vi har gjort i forskjellige byer, og hvordan man også kan sette en stopper da, for velferdsprofitører hvis Rødt kommer inn på Stortinget. Og så er jo planen at man forhåpentligvis skal få en liten utfordring da, til Jonas Gahr Støre om Arbeiderpartiet, og han vil være med på det samme sammen med Rødt, fordi de har jo ikke på noen som helst slags måte vært like klare som det vi har vært når det kommer til vårt syn på velferdsprofitører. Ja, og vi har jo nettopp snakket om det at hashtag Støre må svare er jo bør bli trending på Twitter, Instagram under denne sendingen, og at Støre rett og slett får en krisebeskjed fra sine medarbeidere at nå må du svare. Mm. Virker han Bjørnar stressa, Linn Elise? Nei, Bjørnar virker klar og fokusert, og ja, altså, han er jo ikke stressa, men det går jo inn på han. Han skal jo snakke for flere hundre tusen folk, så Iver har nettopp vært og kjøpt noen peanøtter til han, som forhåpentligvis kan gjøre at han har piffen gjennom hele debatten, fordi man må jo være ærlig og innrømme at i og med at vi er et litt mindre parti, så får vi jo litt mindre taletid, og da kan det jo fort gå liksom en kvart til 20 minutter, halvtime, før han får begynne å snakke i debatten, og det å bare stå rett opp og ned og høre på de andre klangle, det kan være ganske slitsomt. Så her gjelder det å holde liksom ut hele debatten. Da.
Det høres veldig bra ut. Dette føltes veldig som å intervjue treneren til noen i friidretts-VM. Vi er veldig glad for å få updates fra deg. Nå skal du inn i salen og rett og slett heie på si, rent fysisk i salen. Vi andre vi skal jo heie fra hjemmefra, og jeg skjønner at han Bjørnar synes det litt skummelt. Og han representerer jo nå over 3500 Rødt-medlemmer som ønsker å få budskapet sitt frem gjennom skjermen til de tusen hjem, men jeg har forsikret han om at vi kommer til å være glad i han uansett hvordan det går. Ja. Ja. Så da, Linn-Lise, får du gå inn og se debatten. Takk for at du var med oss direkte fra Arendal. Takk skal du ha, Linn-Lise. Ha det! Tusen takk til Linn-Lise. Før vi avslutter herifra, så har jeg fått en beskjed på internett. Vi har jo en live-chat, men det er sånn at vi har ikke den her. Vi har ikke sånn som på sjakk-VM, så sitter det jo en dame, bestandig en dame, og har ansvar for live-chatten i studio. Det har ikke vi. Vi har han Ole, han sitter helt alene på et eget rom, så han kan ikke snakke med meg. Men jeg har fått en melding på internett likevel, fordi jeg har datamaskinen her. Og det er en melding fra Moss, og der er de 9 stykker som sitter og ser på denne sendingen i dag. Heia, Moss! Vi synes det er veldig stas. Og de ville informere om at det har kommet en ny måling fra Østfold i dag, og den er opp fra 0,7% til i dag 3,4%! Det er så mange dobling at jeg ikke klarer å regne det ut i hodet en gang. Utrolig stas, gratulerer med det til Østfold, det er jo en veldig god beskjed. Og vår følelse er i hvert fall at folk er sykt peppa rundt omkring landet for denne valgkampen. Jeg vil også minne om folkemøtet, som altså er søndag 3. september, men siden vi tenker at det er kult at mange kommer, altså de 9 stykkene i Moss må jo komme, og de som er i Trondheim nå må jo komme, men mange, mange flere må også komme, så tenker vi at det er lurt å allerede nå lage en plan. Og jeg kan love Norge Rundt-reportasje med utegående reporter Linn-Lise, og kanskje utegående reporter Iver, hvis noen har en skikkelig bra og kreativ folkemøte. Ja, nå var det Folkets hus i Gjøvik. Er det noen som klarer et annet sted som er liksom folkelig og stort, og hvor det plasser masse folk? Vi gleder oss. Vi venter Norge Rundt. Spenning. Kan vi få et folkemøte i bevegelse? Bevegelse. Ja, altså sånn noen på en bil nå. Nei, det er veldig mange ideer, var det jeg skulle frem til. Da tror jeg at vi er nødt til å hente potetgullet. Vi er jo på Rødt-kontoret, som dere kanskje skjønner fra at det er litt rotet her. Vi skal se sendingen her, fordi ingen av oss har tid til å dra hjem, for da går vi jo glipp av sendingen. Og så er det sånn at han Bjørnar, hvis han får tid, eller hvis det går rent praktisk, så skal han hukke seg opp live på Facebook når han er ferdig med debatten. Men vi vet ikke helt om det kommer til å gå, fordi NRK skulle kanskje snakke med han rett etter debatten, og da blir det veldig sent siden debatten slutter 11. Så heng rundt på Facebook, følg med. Og vi fra Rødt hjemme fra sofaen, vi kommer vel tilbake? Vi kommer alltid tilbake. Vi kommer alltid tilbake. Akkurat nå. Vet vi faktisk ikke akkurat du. Det før du vet ordet det. Ja. Vi får følge med. Vi kommer til å annonsere når vi er tilbake her fra sofaen. Nå er det debatten og Bjørnar som gjelder. Jeg håper vi er mer nervøse enn Bjørnar. Ja, jeg håper det går bra. Men Støre, han må svare. Han må svare. Ja. Følg Rødt hjemmefra på Facebook. Denne sendingen har blitt produsert av André Løyning. Vi takker veldig for innsats bak kamera. Vi takker også Ole Mjelstad for chat-support. Og Magnus Marsdal, som har vært gjest i sendingen. Og tusen takk til dere. Takk til deg.